Kjære alle Karlsruhjem. Også i år blir feiringen av nasjonaldagen vår annerledes enn vi vant med. Muligheten vår til å ha lokale arrangement og delta i det store barnetoget dessverre ikke mulig i år heller. Men vi åpner opp samfunnet mer og mer og beveger oss mot det normale igjen snart. Onsdag 12. mai hadde vi en lokal feiring her på skolen med korpsmusikk, sang og kohorttog i skolegården vår. Været var ikke på vår side, men barn og voksne gjorde det beste ut av det og hadde det hyggelig sammen. Det er et stort savn etter å feire nasjonaldagen sammen med alle på skolen. Vi gleder oss til vi igjen kan delta i det som kommer til å bli det lengste barnetoget i historien i Oslo. Alle vi på Karlsrud skole ønsker dere en hyggelig og fin feiring av 17. mai. Gratulerer med dagen, alle sammen. I dag feirer vi at Norges grunnlov ble underskrevet på Eidsvoll 17. mai 1814. En egen grunnlov var et viktig steg på veien mot Norges selvstendighet. Vi kan ikke vite nøyaktig hva Eidsvollsmennene som underskrev grunnloven tenkte den dagen. Ikke var de enige om alt heller. Vi vet likevel at alle var opptatt av frihet og selvstendighet for land og folk, selv om de nok ikke legger akkurat det samme i disse begrepene som vi gjør i dag. Grunnloven var moderne for sin tid og innførte folkesuverenitets- og maktfordelingsprinsippene i Norge. Det var likevel ikke slik at alle hadde de samme rettighetene i 1814. Mye har forandret seg i Grunnloven og Norge siden den gang. Det har blitt gjort store og små endringer i Grunnloven over 300 ganger. Det viser at ingenting er skrevet i stein og at samfunnet er i konstant utvikling. I 1851 ble den såkalte jødeparagrafen, som nektet jøder innreise til Norge, opphevet etter forslag fra dikteren Henrik Wergeland. I 1913 ble den allmenne stemmeretten for begge kjønn tatt inn i grunnloven. Ved 100-årsjubileet i 2014 ble det slått på stortromma og føyd til et helt nytt kapittel om menneskerettigheter. Norges respekt for menneskerettigheter er kanskje den viktigste grunnen til at folk søker flukt til Norge. Den norske grunnloven er noe vi kan være stolte av. Selv om Norge stadig har styrket og forbedret seg, har den som oss alle møtt motgang i perioder. Det er vel slik at vi mennesker først setter virkelig pris på det vi har når vi er i fare for å miste det. I dag står flaggstangen naken, blant Eidsvolls grønne trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Dette er fra diktet «Det står en flaggstang naken» som Nordahl Grieg leste opp den 17. mai 1940 på radioen. Norge var okkupert av Tyskland, og vår frihet var tatt fra oss. Diktet inspirerte nordmenn til samhold og kamp. Men Norge vant ikke den krigen alene, men med hjelp fra våre allierte. Den 17. mai representerer samhold og omtales gjerne som en folkefest. Få andre land gjør så stor ære på nasjonaldagen sin som vi gjør i Norge. Det er viktig å huske på at denne folkefesten ikke ville vært den samme hvis ikke det var for at alle var invitert, og fordi så mange takket ja til invitasjonen. Den 17. mai feirer vi alt vi har felles, på tross av at ingen av oss heldigvis er like. Jeg skulle ønske vi kunne ta med oss enda mer av denne fellesskapsfølelsen året rundt. I samme dikt av Nordahl Grieg heter det videre: Nå slåss vi for vår rett til å puste. Vi vet det må demre en dag, da nordmenn forenes i samme befriende åndedrag. I motsetning til under 2. verdenskrig slåss vi i dag mot en fiende vi ikke kan se, en fiende som heller ikke lar seg skremme av tradisjonelle våpen. Men vi slåss fortsatt for retten til å puste. Som i 1940 står vi heller i dag ikke alene i denne kampen.
Hele verden kjemper. Koronaen har stengt landegrensene, men vi er likevel allierte med resten av verden. Pandemien må bekjempes gjennom samhold og solidaritet. Ingen er trygge, for alle er trygge. Vi har alle i en eller annen grad blitt berørt av koronapandemien. På Karlsø skole har trafikklyset blinket gult og rødt i over 14 måneder. Heller ikke i år kan vi feire 17. mai helt som vanlig. Det blir ikke barnetog og 17. mai-leker med alle 17. mai-klemmene som følger med. Melkespannet står stille og venter nok en gang på ivrige barn, og kanskje voksne, som vil fylle dem med melkesyre. Loddtrekningen blir igjen utsatt, og vi får ikke sirkulere rundt premiebordet og friste seg melkesjokoladen og den fine kaffekoppen. Vi på Karlsø skole har bidratt med vårt i den nasjonale dugnaden. Vi har vist at frihet også betyr ansvar. Vi har gitt bort noe av friheten vår for å beskytte andre. Vi har holdt oss hjemme når det har blitt krevd av oss, og vi har gjort vårt beste i en tid som for mange er veldig annerledes og vanskelig. Alle som jobber på skolen har strukket seg så langt det er mulig for å beskytte og tilrettelegge for elevene. Vi kan være stolte av innsatsen vår. Mitt hjerte går ut til de som har mistet sine nære og kjære, og de som må tilbringe denne dagen alene. For dem føles kanskje friheten utilstrekkelig. Jeg håper dette blir den siste nasjonaldagen vi feirer med munnbindet av tilbake. Det vil uansett komme en 17. mai, der vi igjen skal samles på Karl Johan og klemme nye og gamle venner. Men inntil videre må vi ta det rolig. Her passer det kanskje å sitere den kjente japanske forfatteren Haruki Murakami. Det finnes ting man ikke kan frigjøre seg fra, bare ved å slå ut håret. Jeg ønsker dere en strålende feiring innenfor deres respektive kvarter. Takk for meg. Grunnlovsdagen, vi feirer det med fest i hagen. Vi pynter oss med fint tøy, på 17. mai har alle det gøy. Vi fikk vår egen grunnlov, og det er bra. Vi feirer og roper hippie-pura. Flagget vårt er rødt, hvitt og blått. Det veiver i vinden og er kjempeflott. På Eidsvoll i 1814 satt 112 nordmenn der. Uten gnål, de hadde ett felles mål om å lage sin egen grunnlov. De gjorde en stor prestasjon for vår generasjon. Vi alle synger ja, vi elsker, for å feire at vi ikke ble tatt av svensken. Endelig er vinteren slutt, og vi feirer med en stor salut. Vi roper hipp, hipp, hurra, på 17. mai er alle glad. Endelig er dagen her, vi pynter oss med fine klær. På grunn av denne pandemi er alle hjemme, sånn hvor det blir. Akkurat på denne dag kjempet 112 nordmenn i lag. De alle hadde et felles mål å skape en helt egen grunnlov. Det er derfor vi sitter her i dag, uten svensker på vårt lag. Dette ble bestemt i 1814, ikke sitt der og så, vi har vår egen lov. Reis deg opp og gjør et hopp, lag lyksøy og ha det gøy. Vift med flagget, gå i tog, spis litt is, les en bok og kast den vekk. Hipp hipp hurra for Norge, hipp hipp hurra for her er det 17. mai. Tilbake til 1814 var det 112 menn som sa «Nå har vi en grunnlov! Hipp, hipp, hurra!» Men vi var nok litt svenske frem til 1905. Da sa de «Nå kan dere svensker dra hjem!» Kun menn fikk stemme frem til 1913. Da fikk kvinner også ta fra seg retten.
Og det gikk jo bra frem til 1940. Da kom nazisten og sa, dette landet vil vi ha. Men krigen tok slutt i 1945, og da får alle feire 17. mai igjen. Fast forward til 2021, nå skulle jeg bare gått rundt i tog med sliten i det. Denne dagen vil vi feire, heldig vi er landet vi bor. På denne dagen vil vi inkludere alle, både liten og stor. Bunnen til Lækland. Flagget heiser til topps. Vi marsjerer langs veien etter en sitt flott skole på. Hurra! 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 Krig mellom Norge, Sverige og Danmark. I 1814 fikk Norges egen grunnlov, selve loven og verneloven. For 200 år siden samlet 112 mennesker på Eidsvoll, for nemlig til likestilling den tiden. I dag er barnas dag. Is og pølser, leker og tog, og bunad og flagg i alle retninger. Gratulerer med dagen, Norge! Tenk at nå er dagen her som jeg har lengtet etter. Jeg skal gå i toget og jeg er så sammen står i lag. Musikk, pølse, kaker og is, mens vi hører masse fnis. Men feiringen blir nok liksom i fjor, da korona fortsatt er på vår jord. Vi fortsetter å stå i dette sammen som nasjon, selv om mange av oss er i isolasjon. Men det stopper ikke oss fra å feire nasjonaldagen vår, nå som vi har feiret den i 207 år. Gratulerer med dagen til alle oss. Hipp hipp hurra 17. mai!